Hallais, og velkommen til en ny episode med Revetips. Jeg har tidligere vist hvordan man klipper film på mobil. I denne episoden her så tenkte jeg skulle vise hvordan man best fargekorrigerer filmen sin med mobil. For det nemlig sånn at det finnes veldig mange gode apper der ute for å justere bildene sine, men etter min mening så er det veldig få for å fargekorrigere eller grade video og film. Men jeg har kommet over en app, jeg vil si det er en profesjonell fargekorrigeringsapp for video, som gir kontrollen tilbake til brukeren. Og denne appen heter Videolut. Jeg vil si denne appen er for de som synes det er gøy å fargekorrigere, de som har gjort litt grading tidligere, enten det er bilde eller video, de som har lyst til å gjøre det lille ekstra med videoene sine, eller for eksempel de som har lyst til å skape en unik og gjengående look i profilen sin eller på videoene sine. La oss hoppe rett i det. Jeg gir deg en rask gjennomgang av appen. Nå har det faktisk begynt å koste penger. Fy flate. 89 kroner i året. Det er verdt det. Oppe i venstre hjørne kan du trykke på Open og velge videoen du har lyst til å fargekorrigere. Ved siden av Open er det en drop-down-meny som heter Select, og her har man egentlig veldig mange av valgmulighetene sine. På toppen så står det Presets, og det er egentlig noe av det feteste med denne appen. Den har hundrevis av ferdiglagde LUTs, så du kan egentlig bare bla deg gjennom, finne noe du liker og starte med det som blir et utgangspunkt. Jeg finner en løtt som jeg liker, og hvis jeg trykker på den løtten en gang til, så får jeg muligheten til å justere intensiteten på den løtten. Ja, det er jo rett og slett veldig mye å velge her, men når jeg har funnet noe jeg liker, så pleier jeg å gå til drop-down-menyen igjen og trykke på den fanen som heter Adjust. Og dette er grunnen til at jeg elsker denne appen. Her finner man så å si alle verktøyene man har i et ganske avansert fotoredigeringsprogram, som for eksempel Lightroom. I tillegg har man noen ganske avanserte effekter som er ganske unik for film, som for eksempel halations og levende grain. Her er det jo selvfølgelig fint med litt erfaring fra før av, eller tålmodigheten til å teste seg litt gjennom de ulike verktøyene. Det er ingen fasit på dette her, og prøving og feiling som gjelder, og selvfølgelig å gjøre seg litt kjent med denne appen. Men jeg kan raskt vise fram noen av funksjonene i appen. Når man er fornøyd med hvordan det ser ut, så er det bare å lagre videoen, og i motsetning til mange andre apper, så får man selvfølgelig lagre det i full kvalitet. Håper dette var nyttig. Her ligger også en video om hvordan man klipper film på mobilen.